sett litt på ski. Ja, ok. Last i en fin bok, og... Ja, det er bra. Ok, du, dere hadde ikke, du hyttet på Herøy, sa du? Eller på den gangen? Men det ser jeg. Det er tanken med. Hva tante de sa? Er den der rød? Den er kvit med rødt tak. Den er kvit med rødt tak, så den blir liksom litt utgående Holmen, eller den veien? Det er liksom ganske nært her, Hurtigvodka, ja. Før. Du vet hvor Halkan bor, rett og slett. Ja, ja. Haha, skammel svigersen. Det blir. Svigersen. En er stabba. Nei, fuck no. Det er med sånne lyd. Nei, stabba. Men der er snøysa også. Det er ikke noe alfa. Han er sånn. Nei, en halvdann, sant? Åja, du går rett forbi han. Du ser etter henne når du kjører nord over. Ja, da er vi på høyre siden. Stemme, da er vi ikke høyre. Og det er tante min sier til den jeg var på nå. Jeg har ikke tante min da. Ja, men det er nice. Så godt å låne ikke det. Jeg går an på det. Jeg tar short. B. Sånn der. Du er kosas lang, ja du. Ja, da kan jeg. Da har vi fått høre en del som du kan. Hold i, det er sånn. Smokker for deg. Ja. Mange shortcuts. Ok. Ofte ser vi fort. Ja. Jeg tror du bare drakk igjen. Ja, du kommer bare drakk. Mange B. B. Du løp. Jeg flusher opp taket. Ja, bak min bak. Han prøvde opp. Big box. Så, kjell da. Bomb has been planted. En upset. Nice. Defusing the bomb. Han var dyr, han der, Karl. Ja, dyr. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Hello? Ja, Uka. Ump in my heart. In my soul. Ump in the stump. Ja, det er mot da. Det er mot da, mot da. Throwing smoke. Jeg går og kjipper litt med serveren. Du har midt, ok. Ja. En opp short, to short. Den er stairs. Flashbang. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Ingen i dark. Jeg vet ikke serveren. En tall server. Ja, de er oppe å se det. Flere. Ja, det er det. Bomba lenge. Se da. Vi faen ikke hittet dem. Yes. That. This assist. Det er 2 kills, det er 2 assist da. 3, 2, 1. Stjerne. Let's go. Mokka det bedre, altså. Ja. Har de kjøpt noe? Takk for deg, jeg skjønner. Gå en først mål nå, vet du hva. Masse lower short. Jeg smaker meg, så det er ikke. Jeg går. Takk for followen. Sorry, jeg møtte en match jeg er litt opptatt. Jeg fikk den ikke helt med meg hvem det var, men tusen takk for followen. Og velkommen. Welcome. Ah, 2 utfe. 3 utfe. Jeg kan kjære noe utfe. Ja, jeg er sammen. Ja, det er sant. Ingen mer. En vindue. En oppe CV. Fuck en CV. 3. Synes jeg hørte en lower nevnt. En er close døra. Ja, der sto en jakt. Fett kuken. Ikke hvit heller, ja. En er bak boksen.
Synes en dark. Høyre. Jeg har ikke hvor som boks det bens. Nei, faen, jeg trodde du var vinduet der. Så jeg trodde du, ja. At du kom til å peek mot boksen. Det var det sånn. Jeg kjøpte AP. Jeg måtte finne at du burde kjøpe uansett. Jeg har AV på å holde short. Så ingen er mitt. Fuck it, Dak. Har vi kjøpt. Boy. Ja. Thomas vil la ut mitt, så har jeg det. Nede en kø. Får ikke se det. Kappa. Ja, hva er det? En over toppen mitt. Ja, vel. En Xbox. To CV. Hoppa kanskje ut mitt. Ut mitt. Ut mitt. Jeg skal på like telt. Begg innsatt. Daniel! Ja, det er sånn. Flasje din vindue. Ja, Modo. En av de jeg vil over. Jeg kan flasje inn. Nei da, kom igjen. Men bak døra, er det dark. Dark siste, hitta opp. Jeg hopper inn rett etter det. Ja, ok, vi gjør det sånn. Ja, en flytte. Ja. En, to, tre. Ja. Nice. Mm. Ja. Ja. Å, en stygg det er det. Mm-hmm. Ja, det er to som gjør noe. Ja, det er det. Hvem som hadde den? Jeg vet ikke. Eller i smoke. Jeg har ikke smoke, ja. Du må se at du skal bruke. Ja, jeg skjønte. Ja, jeg bare trodde du bare gikk. Ja, jeg holder. B. Klapp. Fyll B. Ingen mitt. Du har kjøtt mitt, ja. Han var. Hva sier jeg egentlig? Ja, jeg glemte det. Ja. Det er noe bedre i rush, hva jeg var med. Du må bare brande her med en gang. Spreng! Åh, oh, fuck. Åh! Oh. Thank you, my friend. Du kommer kanskje før, da. Jeg må stille ikke framfor meg, du. Åh, hvor du... What? Vi var overrett. Hva faen? Jeg smaker mitt, så kjører jeg langt. Plantet de og sprenger rundt hele mappet. De vet jo at dere var der da. Bare kjør på om vi må doble deko. Jeg regner meg en ting, og vi har ikke en B ja. Jeg går og holder B. Kjør bang, doble. Men krekt allerede. Er det spawning? Ta oss ut for døra. Bomba. En er bil. En er på B. Han er low. En er hittet 50 på døra. Tre oppe. Oppe topp mitt, tror jeg. Se hva to slags. Ja, jeg har jo sett. Fuck, ser jeg. Trakt. Nei, det er fagere styrer meg, egentlig. Ja, vi går mot B, sikkert. Japp.
Ta i sammen. Nei, ah, fuck, se det. Short, short, short. Skal du ha lang? 3 ser du da. 3 ser du. Vent da, vent da. Nei, site nå. Site lang, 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 lang. Lang og site. Vent da, lang, sikkert. Ja, vi må se om det er. Han jakt lang. Det er ikke lang. Ah, fuck, han kom på. Ta toweren mitt, det er deal, jeg tar det. Jeg kan ta boost da. Å, hei. Han der, hit da. Blir trakt sånn. Nice. Har du ikke? Det er gult, ja. Ok, du går. Har du ikke B? Går mange da. Smaka B, smaka B. Molde av bakse. Sitt i B, sitt i B. Ja. Den fortsatt i T-spå. Han planta. En bakerst. Så sent. Jeg har bare pistol. Ja, en i vinduet. AWP. Helvete, så stor jeg der. Han synes det verste er da, Mika. Ja, han synes. Den er jo bare rød. Jeg går av VP. Jag ska med för något rätt. Tog en T-spawn. Det är fler där. Short, short, short. Herregud, säger jag. Folk i dag. Jammer short. Rip smoke. En tall på short. Höjer. Ja. Ingen gammal. Det är ingen på lang. Det var en lukad stav. Se da. Det er en i dag. Fuck, det er bra nå. Men de smoker seg selv inn, ja. Det er masse B. Masse i dag. Stemmer ut da. Kjem ut mitt, og B. Jeg tror det er B. Du smoker. Det er på B, han er ikke der. Bra, Thomas. Bra. Radar. Radar. Takk, Morten. Han bø. Men jeg hørte en CV ut da. Ja, den er veldig her. Å, se på, jeg hørte en du der ut da. Se en gang så vil du lurke. Ja, du har råd, ja. Jeg har god spawn, så jeg er fett mod i dårlig. Nika. Jeg skal kjøpe. Incendiary out. Throwing smoke. Deploying flashbang. Skal ikke åpne noen annen ut, da. Flashbang. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Smoke, ja, det er greit. Ja, det er greit. Grenade. Det er en i køy, da. Folk i tak, ja. Smoke.
Nei, jeg er en på short, tror jeg. Samme da. Du står veldig langt fremme og er aggro. Jeg liker ikke. Nei, jeg står på tønno, men... Jeg tror det, jeg ser det. Nei, nei, jeg er sikker. Du rød. Kommer ned, jeg tror. En smoke fra CV. På high Thomas, ja. Smoke på flagget. Ja, de kommer CV. Hvor kan du gå på ned? Tok en tall. Tok en tall. Oi, sånn der. Ingen i dag. Akkurat han ned til samme. Får du flash? Ja, vent. Jeg flasher. Throwing flashbang. Incendiary out. Ser han ikke. Lidlig. F***en er retard. Mikke! Yo! Hold på! Kjør! Let's go! Suicide fort! Throwing fire! Blank down smoke! Smoke! Deploying flashbang! Han tar B her! Ja. Jeg flasher den! Ja, det er... En hopp over. En i dark. En bakker på to. Nice. En i dark. Mikael er panghora, vet du. Ja. Skikkelig pangbokhora. Jeg skal ta en pangbokhora. Molo er han. Ja. Demet. Nei. Blank down smoke! Short. Det er ikke mye. Ja. Alt er dark. Jeg har hørt den, så da. Ja. Sånn skal du dø et midt, står det. Derfor. To midt. Ja, to midt. Jeg kan flash til short. Nei, det var bra. Men jeg ser fra, så flasher du gjennom, gå. Ja. Nå. Jeg ser ikke, jeg har ikke blant flashbang. Det er ikke noen ting. Nulig flash. Bra, nice. De hadde en AVCV, jeg gav ikke å pushe på. Ok, Nei, men så har han ikke gått ut, men da. Men da. Død. Tror det er noe med. Nudler. Kanskje vindu. Nudler. Jeg kan... Hold ikke du ut mitt, Thomas. Jo, men de smoker her, ja. Thomas, du har AK. Hæ? For du har AK, herre fucking. Fett, det er uhørt. Du er litt sånn der. Jeg smoke, og så nade i bak blå. Kom igjen. Ja. Jeg må da bak. Jeg sitter der. Jeg vet mitt. Fitt da. Han rusher B. Rusher B. Så det hadde ikke sjans. Pass på CV. Du er en CV. Det er B. Det er 2 B. Ok. Det er en tell i dag. Herregud. Vent, snart døra. Er det close? Døra, døra. Han er fort til venstre. Vent, jeg har flash. Jeg flasher, jeg flasher. Jeg kommer faen ikke inn. Jeg mener, jeg må det. Jeg er derfor. I'm defusing the bomb. Han er døra her. Nei. Hva faen? Det må du bare se. Ja. Mouse-porten
som ser på Hovo-stida. De vann jeg, så jeg fikk 40 lom og dør. Sweet. Å, det er så artig der. Ja, det er så easy. Jeg er mitt. Nå er en sånn her. Det er køy. Legg smoke, så booster du opp til den din. Ok. Ja, vet du. Det er beta, kanskje nå, ja. Akkurat short. Har du smoked den, Nelson? Nei, jeg la den i sted. Har du hørt den CV-dia? Nei. Du flashed den, ja. Ja. Klar? Ja. Nei, her oppe. Åh! Du ser hørt den, da. Se meg bare med Malte. Ja. Hvem ser sånn der? Jeg synes du hørte om CV, stepp her, skokla CV. Ja, det ser jeg. Ja, det ser jeg. Ja. Oh, fuck. Legg i dark. Takk i dark, ja. En CV. En tell. Han går B-pack. B-pack. En CV Moga. Chuck lower. Kødda, du skal bombe meg som pump and lower, ja. Flashbang! Pump and aim, altså. En dark. 3 mot 2. Ja, jeg skjønner. Du punt... åja. Jeg la en flash inn. Han er sight. Han er hittet. På topp, på topp. Godt gi dem tid til det. Blir det av og til noe sånt? Nei. Jeg har noe akkurat en sånn. Fann for en ping vi har i forhold til de. Så da, Kalt... Du... Sikkert tusk. Jeg ringer en Kalt på. For sent. Ja, jeg har jo en Colt jeg kan ta hvis det blir bra. Nei, ikke. Jeg er mitt. Blank down smoke. Alt er mitt. Det er så gritt. Hva skjønner? Ja, en CV. Åh, den han aggro! Jeg er fucked. Daner, du må ikke hoppe ned der. Jeg hørte en Dia sa akte ut, jeg trodde han mente at de kom ut midt. Feil topp, eller noe. Helvete. Fett, det var en CV, altså. Han kommer på oss, det da. Nei, det er bomba. Jeg har ikke bomba enda, da. Bra. Hold oss opp. Nå har vi fått vant bomba. Ja. Kjem alle. Vi venter veldig på smaken, da. Her står det bak smaken. Gå inn mot blokk-containeren. Bra ikke han, va? Ja, det hørte jeg også. Men... han hadde... Nei, jeg har også. Jeg hadde kjøpt en ny da, der. Ja, ja, ja. Kroppen tar vi selv, altså. Hva synes du er nå? Jeg spottet det. Åh, det var han. Han var sint. Og for en dørk. En short. Jeg smoker den. Ja, var det du som smoker den? Ja, skjønt. Jeg smoker shorten. Ja, jeg lager sånn. Smoker den mitt.
Ut litt. Close B, close B. Helvete, ikke dør! En til B, en til B. Litt mørk. Midler blant. Faen, det her er bra, Haf. Ja, det er solid. Solid? Solid. Det er solid det her. Faen, en seks assist. Åh, snakkes, barriers, come on! jeg og en Thomas rørs ut midt av det. Ja. Er vi da? Nei, jeg er vi. Jeg smoke midt hos rørs ut. Fuck deg på, ikke. Fuck over. Er du glad? Ja da. Ja, de måler på dere. Jeg ser faktisk da. Jeg vet ikke om du. Jeg har smoket på midt i hvert fall. De vet ikke hva vi er. Hoppa det ut. Det går rød. Ingen! Åh, en sight! Wow. Wow. Stygge. Wow, det var en. Jep, jep, han bare vant opp. Det var en close axel i stedet. Det er close double doors. Alright. Han som er dumme liten axel, faen det er godt. Fin glokk du har, Mikael. Du spør hvordan det er sånn bort. Nei. Vil du også ha en glokk? Vil du også ha en glokk? Du tror ikke jeg har på lagret. Kuksum. Panta på burk, det går ikke, ja. Jeg har en bunsen på den. Sett. Den kuleste, bro. Synes du det? Ja, jeg synes det. Kan du kjapt? Ja, sorry. Sorry, ja. Takker jeg, ja. Den ligger rett frem der. Close 1-5. Ja, det var close 1-5. Synd jeg det, ja. Som en for main! Faen, jeg så det masse store akte. Faen, jeg var fin nå. Nice try. Ja, jeg... Jo, jo, men jeg stod og tok meg røyk, masse. Jeg stod og røyke. Åh, fuck en elg. Ja, jeg rusher ut lang, se nå. Han er lang, en, og en pit. Nekta å dø! Er du også? Han Thomas sto helt i ro og scout på han. Vet du, dere har under 30 HP til sammen. Dere er 21 HP til sammen. Styr! Ah, litt hardt. Kom igjen, Jack. Jeg vet, så jeg så ikke det. Fuck my life. Sånn styr på A-site. Gunnhop, kom igjen nå. I
De har så flaks der, folk har 200 på brannet. Ja. Oh, ABB, hello. Oh, hello. We are playing. So far, Franklin, promise. Jeg går ut på langen. We will drive them from our lands. 3B. Flashback! Jeg tar den. I'm throwing flashback! I'm throwing hope! Ja. Token! Han er bare hittet på 51. En cross down. Han er død. Død på A. Ja, jeg er åpen. Skal være åpen. Smoke! Smoke er en CT. I'm throwing hope! Smoke! Valve. Ja, A er åpen. E på A! Jeg har litt mye tak. Ja. Grenade! Han setter jo opp i slåpen. Se det. Frenta til slåp setter. Ja, litt mitt. Dere er begge low igjen. Han kan gå short, han kan gå short. Ok. Så han bare hide, gud. Jeg går lang. Lang bombe, frenta mot TV. Hører han? Det har jeg til. Ja. Nice. Nei. Distance 14, han defuser, han defa. Bra. Hva du gjør, din vitmål? It is going to explode! Han skulle jo bare lur! Han skulle... Kan du sette og vente en daner og visste det, så popp du opp og spøtte han i trynet, skulle du si. Men det er deg! Det er over igjen, det er over igjen. Det er tre som er sakta lower, sakta lower. Hagg og lang. Lower, clear. Ingen, og en stor klaus. To og en klaus der, ja. Ah, nei! Det er to lang, vi har to oppe. Burde springe det. Det er to lang, det er siste lang. Kjapp, kjapp, kjapp. Jeg kommer, jeg kommer. Du må bare være sterk om deg. Jeg har to oppe. Jeg planter for dark. Ja, jeg var ok. Jeg prøver meg. Throwing fire. Du setter ut av bare utfra den måten, ja. Jeg holder dark. Frem og frem. Han er dark. Siste er oppe. Ok. Har han det? Ja, jeg tror det. Jeg scoutet da. Scoutet eller oppe. Nei, to scouten. Jeg har scoutet. Ja, da er han oppe. Oppe. Save nå, denne skjettene negerungen. Jeg står og tar... Hæ? Jeg har en AK også, ikke? Ja. Thomas, skal du ha dropp? Krossi, droppa det. Ja. Vel AV også? Eller nei, jeg kan pikk. Jeg vekk to til. Ja, det var halv artig. I'm throwing a grenade. I'm throwing a flashback. Close. Det er så langt, Mika. Det er kloss. Flashback. Da måtte den. Throwing a flashback. I'm throwing a flashback. To lang, en smoker A, han er på tøy. Det er så godt. Nei, det er etter mitt kit,
Tok du han i smoke igjen? Nei, jeg vet ikke. Han kommer dark. En setter. Han kommer dark, så er han 70, og jeg er 30 oppe. Hei! Jeg tror det var en på lang. Lang? Jeg tror jeg så føtten på han. Han kan jo vandre i flete da, men jeg mener han var vel. Det er sikkert å se at hun er en så dum som de er. Ja, om det er ofte. They will not stop the boat now. Ja, pika igjen. Nå så trenger du opp. Ja. Skyld litt. Kom igjen, Mika. Tar du høy... Ah, vi får en nå. En er close. Vent. 2B. Flashback. Takk igjen. Ser ingen short. Det var en close double doors. Den er først, da. I'm throwing a flashbang! Throwing a flashbang! Morten, har du en flash? Nope, jeg smoker Mollo. Jeg tenker ikke Mollo han gjør den til right. Kan du smoke CVS, så kan han komme ned og sitte? I'm throwing smoke! Throwing fire! Da. I'm dead. I'm side. Stort goose. Smoke! Bom. Shit. Jeg kommer. Helvete, røkker på. Skal du hoppe av deg? Å herre, satans gud, mann. Jeg tror ikke du må med hvis jeg er Morten gjerne til deg, liksom. Hei, jo. Du kjenner Thomas vet det uansett, så er det ikke så fett det nøye. Men jeg har ikke fått noen mail fra Steam, det er da, se. Du får ikke mail når Morten kjenner oss til deg. Jeg tror du skal ha den inne, Torin. Smoke! Lol. Drept du da? Ja. Ja, faktisk. Flashbang! Flashbang! Nei, fuck. Åh, hva gjorde det der? Jeg skulle pikk sakt der. Faen. Jeg skulle strafe. Men jeg skulle strafe, jeg feilet. Vi bruker AWP for meg best nå, så får vi entries. Daniel og Morten. Jeg må med nytt tastatur. Jeg kjenner jeg begynner å bli slitt. Av og til så slipper han skiften. Hæ? Fungerer det det? Alt er det. Så tar han den fort. Ja. Husk å dra opp. Sånn det er for en. Da blir det. Her blir det. Dia, kom hit. Stopp. Tre over igjen. Hei. Dropp digen her, ikke da. Ja, ja. Her er pistolen. Nei, vi har ikke... Ja, okay, da. Det var ikke dritt. Smoka se da, kjellets. Smoka igjen inne på B. Ta litt i pakken. Fuck han! Nice. Den går opp da. Er du ute med pakken? Nei, men... What?! Mot ham! Han der! Bare.
Fortell da, han er dritload, ja. Siste jeg var set, jeg hørte. Ja, to igjen. Ja, jeg tenkte også det, faktisk. Høres ut som en flash. Så siste er der, altså. Ja. Det er fjellet Martin i deg. Nei, siste er det. Du bare sånn, ok, det er ikke tid, du må plante bombo, og bare, du kikker ikke på hvor mange det er, men plutselig kommer to stykker og dreper det. Ja. Bare sånn, hæ? Jeg har smukt ut mitt, så det da. Kom igjen. Ja. Stå to dark med bomber. Let's go! Men de er jo på sånne tre, det. De er i begynnelsen. Men du vil si bare kille. Her fette og var stille og fullstendig og gæren. Neida lang. Molla opp midt igjen. Dark tall over. Ja, vi er bare to midt, vet du. Det nøtter ikke, da. Bomber står igjen. Grønn mann, altså. Ja, bomber står igjen. Greit. Ja, jeg står her. Men dere er jo tre, da. Close double doors. Så er det en. Hvorfor er det en lang tur her? Ja, de står to stykker der. Ringsbom. Åh, oh, må det! En flash. What? Jeg synes det hørte en push her lang. Jeg er ikke sikker. Flashback! Nassen! Sprengte han, ja. GG life. Heia! Han der som scout meg gjennom smoke i sted. Faen, fortell meg alt, han. For faen. Martin har dritt av spawn, da har han faen alt det, altså spottet han. Så venter vi til å vente av mange minutter. Jeg går lower. Nei, jeg mistet. Flashback! Ok. Svinget mitt. En grot, da. En mitt. Nice. En mitt, en mitt, en mitt. En sete, ut sete. Han gikk opp igjen til B. Du killet da, hun gjorde det da. Eller to lang. Det er bare en B da, egentlig. Flashback! Ja. Å, herregud, så lenge at det er så grymt. Jeg henter smoker her. Smoker B. Smoke er støtet, da. Skal du kjøre ut med? Ja, yep, gjør det nå. Ja, jeg klarer det. Se ifra sånn, jeg klarer det. Jeg klarer det. Har jeg stått inne på site, hitter etter 4, bak høykassen. Det er to der. Er så kvitt. Døra. Nei, døra. Han kan få, han går mot spill. Takk. Det er god tid, 41. Bare til 7 da. Ja, tenkt. Åh, oppa, sent i så fall. Shit, altså. Gass, faen, ikke hopp. Ingen her. Men hørte han. Jeg står grusset. Jeg har jo grusset. Renn meg, du kommer en lang enn CV. Så lang. Ta hajt, hajt, så har jeg. Så har jeg. Slutt, du tull. Jeg tar på reisen. Fuck it. Oi, fuck it! Jeg tror det. Kultur, bare. Nice. Bra, bra. Sånn her har du bra recipe. Jeg har jo dekkeren, da. Fungerer. Hoppet. Au, au! Flashback! Tror du tre over? Nei, jeg burde jo ha legget av den. Toa. Toa. En på B, han er low 50 oppe. De er to på B. To inne på B. Nice. En set.
kjem bak deg i kjæra. Jeg planta for kjæra. Det er sånn øvelig. Langt. Han setter han. Jeg sto der sånn på hjørnet, jeg så han. Ok. Siste slopp. Slopp, slopp. Nice. Remember this day, my friends. Det var faktisk jævlig artig å spille med oss. Ja. Kommer jeg sånn, det er ikke jeg sånn, det er ikke jeg sånn. Du gjorde det. Ja, jeg sånn, så skrek og hette han i chatten på hvor tid den jeg kom. Jeg tenkte at du skrev easy, men jeg tenkte det er litt slemt. Det er jo altså på stålet selv, så... Nei. Jeg tar en tell, eller? Emma.